Trondheim i månedsskiftet oktober-november 1964, 20 år etter invasjonen på Valkern. En av de dristigste, mest hasardiøse og betydningsfulle allierte operasjoner under den 2. verdenskrig. Her møtes kommandos. Valget av Trondheim som sted for det første organiserte norske kommandotreff etter at Valkern-veteranene skilte lag i 1945, var ingen tilfeldighet. Byen ligger sentralt geografisk og er standkvarter for oberst Rolf Hauge, vår kaptein og sjef under Valkern-operasjonene. Hotell Prinsen var samlingssted, både for jubileet og den ordinære generalforsamling, og her lyttes til formann Sørbys årsberetning. Og etterpå var det kaffe, med mange kjente kommandoansikter å se. I vår midte denne dagen hadde vi en spesiell gjest, ingen ringere enn fylkesmann for Seeland, som Valkern tilhører, Junkherr D. Kasembråt, som her ses i samtale med oberst Hauge. Kasembråt hadde med seg en invitasjon i kofferten til Trondheim. Den norske kommandoklubben ble innbudt til å besøke de historiske kampsteder på Valkern. Dessverre skulle denne motstandsmann, Norges venn og vert for utallige norske Nijmegen-marsjbesøk, gå bort før Valkern-turen kunne bli en realitet. Dagen etter, besøk på Stavne kirkegård med bekransning av minnesmerket over de falne. Kasembråt legger ned en krans på vegne av Valkern. Captain Griff Hughes, vår tidligere avdelingsforbindelsesoffiser, bekranser minnesmerket på vegne av de britiske militære myndigheter. Og her, oberst Hauge med kommandoklubbens krans. Og så 2 år senere, sommeren 1966. Fylkesmann Kasembråts bortgang hadde ført til en utsettelse av Valkern-turen. Men nå er vi endelig på kaia i Oslo. Fra Kiel gikk ferden til Nederland i buss. Vi er på Valkern 22 år etter. Denne bensinstasjonen kjente de fleste av kommandoklubbens medlemmer igjen som standkvarter for en britisk stridsvognavdeling da de gikk som hardest for seg. Den eies i dag, pussig nok, av denne mannen, en nederlender som under krigen tjenestegjorde i den samme britiske avdelingen. Stasjonen er for øvrig den første på Valkern, på veien ut til hovedstaden Middelburg, der samtlige kommandoveteraner blir innkvartert i garnisonens utmerkede forlegning, mens Krigsinvalideforbundets formann og generalsekretær og representanter for pressen ble innlosjert i Hotel Cornerhouse i havnebyen Flisingen. Dette er minnesmerket over allierte kommandos på Ankle Beach, hvor 52nd Lowland Division hadde ansvaret for nedkjempingen av de tyske forsvarsverker. Særlig heftige var kampene langs den berømte strandpromenaden, hvor tyskerne hadde forskanset seg i et hotell, høyt over vannmasser og søle i det totalt oversvømmede området.
Raskt over til Vestkapellet, vår vertskapsby, like innenfor dikene på nordvestspissen av Valkeren, der vi selv gikk i land for 22 år siden. I Vestkapellets rådhus holdt ordføreren De Meester, som også var motstandsmann under krigen, en mottagelse før vandringen langs dikene og de gamle kampsteder tok til. I denne suvenirkiosken på diket kjøpte karene prospektkort, og de fleste fra krigens dager viste seg å være av P.G. Jonsson-produksjon. Minnenes vandring startet ved Chaffee-stridsvognen, det bastante minnesmerket som er plassert på diket der vi gikk i land, og slik kom vi til Vestkapellet den gang. De norske kommandos var fordelt på to langgangsbåter. Den ene fikk en fulltreffer i baugen, så mange av karene måtte svømme og vasse, og til slutt bli formelig skyllet til land på brusende bølgekammer, søkkvåte, med våpnene delvis ødelagt av sand og sjø. Nå var det ingen vei tilbake. Første tropp, som allerede lå i sine stillinger på land, pøste på det de hadde med sine brukbare våpen, mens resten av karene satte personlig rekord i våpenpuss. Men det sto ikke lenge på. Snart var No. 5 Norwegian Troop klar til aksjon. I dag er denne stranden et berømt badested, med tyske turister i majoritet. Under høytideligheten var kaptein Alfred Rikstad vår flaggbærer, nå som den gang. Et glimt fra seremonien slik den tok seg ut i nederlandsk fjernsyn. Kommandoklubbens Rolf Evensen og byens borgermester De Meester legger ned kranser. Æresvakter er stramme heimevernskarer fra Norge. En verdig avslutning på årets Nymegenmarsj. Og så kan vandringen langs dikene mot Domburg ta til. Her ønskes de norske kommandoveteranene god tur av borgermesteren. Et av de syn som møtte oss var en fredelig go-kart-bane der kampene den gang var som hardest. Matheson Brun inspiserer det som var vårt første feltkjøkken etter at Vestkapellet var erobret, og vi rykket frem mot Domburg lenger nord på Valkeren. En ny bunkers er uskadeliggjort, og det er et stolt øyeblikk da det norske flagget blir plantet på Hitlers uovervinnelige Atlanterhavsvoll.
Og så fortsetter vi nåtidens vandring til Domburg, som i dag er en fredelig badeby, og gjør en pause i vandringen på en fortauskafé. Annerledes var det den gang. I dag gjenreiste bygninger, nå med tyske flagg for turismens skyld. Dette er vanntårnet like utenfor Domburg, som voldte oss så mye bry. Arne Sørby viser at bastante prosjektilfurer fremdeles sitter igjen i tårnmuren. Denne bygningen er gjenreist i mur, nøyaktig på samme sted som den gang. Og endelig, tyskernes siste skanse på Valkern er falt. Kapitulasjonen er et faktum, og Rolf Evensen kommer stormende med gledesmeldingen. Et befridd folk jubler, og flaggene vaier over den raserte øya. To år er gått. Møysommelig har nederlenderne trengt havet ut igjen, ja faktisk erobret enda mer av Neptuns rike enn man hadde før Royal Air Force sprengte dikene som holdt Nordsjøen ute. Og Valkern er ikke lenger noen øy, knapt nok en halvøy. I dag lyser velstand imot oss overalt. Turisttrafikken er kolossal, ikke minst den fredelige invasjonen av tyskere. Før hjemturen besøker vi den norske sjømannskirken ved Eurohafen utenfor Rotterdam. Vi kjører over den veldige demningen ved Søydersjøen, en utrettelig oppbygning av solid velstand. Måtte den bare få ligge der i fred.